Da er vi her på skytebanen i Stordalen, og det er 100-meterskjøting, det er 200-meterskjøting. Og nå skal vi på feltskjøting, tror jeg. Jeg har ikke helt fått med meg hva vi skal. Og det blir i hvert fall veldig bra. Skal jeg hjelpe dere med å plukke opp i? Ja, det skal dere få lov til. Alle skuddene forut. Hvilke skudd er det da? 22. Er det skuddene du bruker? Ja. Og hvor langt skal du skyde nå? 100 meter. 100 meter? Det er herre som kalles feltskyting. Ja. Og hva er det som er så spesielt med det? Du skyter uten takk. Uten takk? Ute i naturen. Ja, så er det sånn figur vi skal treffe innenfor. Spesielt. Så er det inntreff og treff. Ja. Tror dere at dere treffer da? Ja. Vi satser på det. Det er det som er målet. Jeg skal liksom å bake det. Ja, her ligger vi godt. Ja. Og hva er planen nå? Det er å skyte. Å skyte, ja? Ja. Hva skal du fokusere på for å treffe da? På avtrekket. På avtrekket? Og pusting. Hva som er viktig med pustingen? Det er at å tømme lungene dine for luft før du trekker. Ja. Ja, nei, men det skal vi få til å tømme lungene for luft. Gleder deg. Ja. Ja, lykke til. Takk. Ja, det var litt større ammunisjon på den kanten her. Ja. Hva heter dere da? 6,5 kaliber. 6,5 kaliber? 6,5. 6,5, ja. Så det kjennes som smell nå? Det gjør jeg. Men du har hørselvern? Det er plikt, det. Ja, det er plikt. Være. Hva skal du skyte på skjøvann borte der? Helt til høyre. Helt til høyre? Hva skal du gjøre for å få treff da? Nei, press alle avtrekk. Press alle avtrekk? Ja. Ja. Det som bruker å gjøre resepten. Ja, ja. Nei, men da prøver vi på det. Lykke til. Jo, takk. Det er skiva di? Ja. Hva synes du? Jeg er fornøyd, ja. Hvor mange treff ble det? Det ble vel... Jeg er ikke helt sikker på om denne her teller, men hvis ikke så ble det tre treff, og så en siste like utenfor. Ja, og ett innertreff der. Og ett innertreff. Og det er du fornøyd med? Ja. Det er bra. Tja, her er det en del treff videre bortover her. 4-2 er det. 4-2, er du fornøyd med det? Ja. Ligger litt høyt, men det går bra. Ligger litt høyt? Hva skal du gjøre for å komme deg lenger ned? Hæ? Hva skal du gjøre for å komme deg lenger ned? 3-4 knep ned. 3-4 knep ned. Enkelt og greit. Da får vi til. Da har vi fått med oss en person her som har ganske mye erfaring innen skyting, og du heter for? Eileen Torp heter jeg. Og i dag så har dere skyting på 100 meter og 200 meter. Ja, det har vi. Her fokuserer vi på leverskuddet effektivt. Ta litt stresstester på de og kjøre litt konkurranser, for det er artig med skyting. Så kommer jeg til å holde et foredrag for de senere, som går litt på mental trening. For det er alfa og omega i all idrett. Du må ha med deg huet på alt du driver med. Det er selvfølgelig. Det er noe av det viktigste av alt. Du kommer jo hit til sommereventyret i Meråker, og du synes det er artig å inspirere ungene også? Helt klart, altså det er veldig spennende. Det er ikke bare at de har et læringsutbytte av dette, men jeg selv sitter jo igjen med terping på ting jeg kanskje kan ta litt enkelt på. Så veldig gøy å ha sånn en motivert gjeng og lære de litt diverse. Høre litt erfaringer og dele kunnskap. Så bra! Da... Hvordan er nivået, kan du spørre om på dem som er her? Ja. Hvordan er det da nivået på dem som er her og skytt? Altså, det er jo ulike aldersgrupper da, på ulike nivå, men jevnt over så er det veldig sterkt. Veldig, veldig flinke skyttere. De holder høyt nivå og skyter knallbra, alle sammen. Så det er bare å stå på videre.